Nå skal vi vise deg hvor enkel installasjonen av Zaptec Go er. Start med å fjerne frontdekselet fra laderen og sett det et trygt sted. Deretter fester du ladestasjonen med de fire lange skruene. Men husk å sjekke at ladestasjonen har rett høyde og henger i vater. Trekk ut koblingsdekselet og sett det gjerne på parkeringsplassen på toppen av laderen mens du kobler den opp. Så plasserer du strømkabelen så rett som mulig inn i ladestasjonen. Du kan installere tilførselskabelen fra bunnen, toppen og baksiden. Du fjerner sirkelen i baksiden ved å presse der svekkelsen er i sirkelen. Her monteres ladestasjonen med kabel inn i baksiden, skjult montasje. Husk at hver ladestasjon må være beskyttet av en forankoblet jordfeilautomat type A, maksimalt 40 A. Ta i bruk medfølgende kabelgjennomføring for å beskytte mot vanninntrengning. Avisoler hver leder 12 mm før de kobles inn i kontakten. Press alle hendlene helt ned, som illustrert i Quick Guide Installer, og sett på plass koblingsdekselet. Det er viktig at hendlene er helt trykket inn. Skru så på sikringen. Du må konfigurere ladestasjonen ved å skanne QR-koden med kameraet og fullføre stegene med appen. Bekreft så at det lyser grønt i ladestasjonen. Deretter setter du på frontdekselet forsiktig og fester det med de inkluderte skruene. Hekk det på øverst først og skyv det så inn nede. Husk å teste ladestasjonen i henhold til gjeldende krav. Installasjonen er nå fullført og ladestasjonen er klar til bruk. Husk å overlevere Quick Guide User til den nye eieren. Så enkelt installerer du Zaptec Go.